I dag skal vi anbefale en serie som går på NRK Super. Og NRK Super er en TV-kanal som er rettet mot barn og ungdom. Og denne, jeg vet ikke om jeg kan, hvor godt jeg kan anbefale den, men jeg synes den bare er, den viser noe om norsk kultur uten at du trenger å se på den. Du kan se på den hvis du vil. Men Brillebjørn har to mødre. Så dette er Brillebjørn? Ja, og det er en vaskebjørn. Ja. En type bjørn som heter vaskebjørn. Ja, på norsk. På norsk. Og den, det er den eneste som er ikke et menneske i serien, bortsett fra foreldrene. Ja. Og han har to mødre, så en som heter mor og en som heter mamma. Ja. Og det bare viser at Norge har et fokus på at man skal være den man er. Kan være glad i hvem man vil. Ja, og det er det er egentlig ikke noe man trenger å gjøre noe tjohei rundt. Ja. Det er bare sånn. Ja, så det er ikke et poeng at Nei. Vaskebjørnen har to mødre. Nei. Det er bare en del. Det er ikke et fokus i det hele tatt. Men dette er Brillebjørn, og Brillebjørn går i barnehagen, så det er barnehagebarn. Dette ja. Er rettet mot. Og barnehagebarn, man kan begynne i barnehagen når man er cirka ett år gammel. Mhm. Noen ganger litt yngre, ja. Men cirka ett år, og så går man i barnehagen frem til man begynner på skolen. Og i Norge så begynner man på skolen når man, det året man fyller seks år. Ja. Så dette er rettet mot barn som er fra cirka ett til fem år. Ja, ja. Så det er ikke kanskje noe man trenger å se på, men man kan se det litt hvis man vil. Det er verdt å sjekke ut, ja, i hvert fall. Ja. Så vi anbefaler at dere sjekker ut Brillebjørn, og det er en serie for barn, og den går på NRK Super.